I dag skal vi snakke om noe så spennende som en fot. For vi her på Mammaklinikken snakker jo mye om de tingene som skjer med en kropp når du gravid og etter at du har fått et barn. For jeg vet at kroppen har endret seg enormt mye. Og da det bare til å spille på lag med den og få den til å samarbeide sånn at den funker mest mulig optimalt for deg og ditt liv. Og foten noe vi står på, og noe vi går på hele døgnet. Og der skjer det mye endringer når du får barn. For visste du at de hormonene som du så heldig å ha i bekkenet ditt, som gjør at bekkenet ditt blir så mye bevegeligere at du kan føde barn, de har du også i de andre leddene. Så de andre leddene også blir ganske slerkete og mye mer bevegelige. Og det som i foten din, du har kanskje lagt merke til at eller hørte en venninne si, jeg måtte kaste alle skoene etter jeg hadde gått gravid. De passer ikke mer, jeg har gått opp en skostørrelse. Grunnen til det, kjære du, at inni fotbunnen her sånn, eller oppe i leddet her, så har du masse små bein, som bundet fast med masse leddbånd. Og når du får de gravidehormonene som gjør at leddene blir mer bevegelige, for at du skal kunne føde deg barnet, så blir også disse leddene mer bevegelige. Og når du synker sammen her, tjopp, så rettes foten din ut, og når foten din rettes ut, så blir den lengre. Og når du får rettet ut her sånn, så det veldig mange som begynner da å bli mer plattfote. Du har en bue her foran også, den også synker gjerne sammen. Da det en del som får en stråling ut i tærne, som kjenner at de ikke kan gå med helt de samme skoene som det de gjorde før. Og de endringene, de skjer. Det som jeg gjorde, som jeg kan tipse deg om hvis du gravid, og planlegger å bli gravid, eller har en venninne som gravid, å gå med gode sko. Ikke gå med sånn dårlige flip-floppere, eller helt flate sko, men bruk sko som oppbygde, som støtter deg opp. Selv elsker jeg Birkenstock, joggesko, bruker gjerne innleggsholder, beklager, for å støtte opp fotbunnen. Og det gjorde jeg under svangerskapet, da brukte jeg det alltid hjemme, men også etterpå, så det holdt ting støttet opp så godt som mulig under svangerskapet. Men om nå skal den allerede ha skjedd, så det også veldig viktig å tenke på skotøyet. For har du sunket ned i buen her, inne i fotbuen, rett inne ved hæren liksom, eller fremme ved tærne, så det veldig, veldig viktig å gå med gode sko. For har du sunket sammen, så det ikke sikkert du har et problem i dag. Men holder du ting oppe så godt som mulig, så sliter ikke du heller så mye på andre ledd og andre muskler, sånn at du kan få den nervestrålingen. Jeg kan ha sånn at det kjennes ut som en sokk som mellom tærne, fordi at nerven ligger i klem mellom de bena. Veldig mange får kramper innunder fotbuen, får kuler på utsiden ved et stort tå, eller på utsiden ved lille tå, fordi at det ikke har nok stabilitet i foten. Og da det veldig viktig å gå med skotøy. Men foten din og foten sitt bevegelsesmønster, og om du klarer å holde benet ditt oppe, eller om du faller innover med hæren, så de knoklene på innsiden, vet du, at de går litt sammen, det forplanter seg også oppover. Så foten din har ekstremt mye å si også for om du har vondt i kneet, om du har vondt i hofta, om du har vondt i ryggen, det forplanter seg faktisk helt opp til topplokket. Så min anbefaling i dag og det som jeg bare vil tipse deg om her i dag, å si at foten din, den endrer seg under svangerskapet. Hormonene påvirker der også. Du legger ikke på deg så mye, så bruk godt skotøy, og gjør det også etterpå. Og det da å trene opp, det å gå liksom opp og ned på tær, når du står og lager mat, pass på at du går med godt skotøy, som holder deg oppe, som bred nok, som god nok, også med på å påvirke resten av kroppen oppover. Og det hvordan allting påvirkes oppover, det skal vi ta og snakke om mer i en annen live en annen dag, eller en annen video en annen dag. For foten din kan det være årsaken også til at du står og henger på hofta, at du har den dårlige holdningen, og at du føler deg mindre stabil. Og vi trenger sterke mammaer som funker. Så mitt tips til deg nå, finn deg noe godt skotøy, begynn å trene litt. Du kan også trene med å legge et håndkle ned på gulvet, og så kan du dra tærne oppover sånn. Det også en god trening for å trene tærne, hvis du vil trene tærne. Men pass i alle fall på at du går med godt skotøy som passer til foten din. Flip-flopper, dropp det. Helt flate sko, helt flate inni, dropp det. Det derfor veldig mange får mye vondt av
støvletter, av flip-flopper, av ballerinasko. Det rett og slett for at ikke det bygd opp nok. Og det kan nok godt hende at du trenger mer av nå. Spesielt når du skal løpe etter ungene. Bære mer og stå på. Så ta godt vær på foten din. Har du en gravid venninne? Bytt sko allerede nå. Ta godt vær på føttene dine. Og her skal den skje. Så begynn å ta den treningen med håndkle. Og pass på at du går med godt sko til. For det påvirker mer enn du vet.